Hansens TV-studio. I dag er vi med utgave nummer 35, tida går, og det har vært selvfølgelig en veldig markant snakkis denne uken, og den er knyttet til statsbudsjettet med tollsatser og priser på ost og hvor raka fant blir norske forbrukere og hele det der. Og i går så var det beskyldning på Nortura for at de kjøper afrikansk kjøtt for dyrt. Forklar. Ja, altså Nortura har jo rett til å by på en bestemt kjøttkvote fra Botswana. Og nå kritiserer NRK og andre analytikere at de betaler på høy pris de afrikanske bønder. Altså det er jo å skyte helt over mål. At Nortura betaler godt for afrikansk kjøtt, det er i hvert fall bra for Afrika. Så den kritikken er helt urettferdig. Men hovedomslaget, Arne? Hovedomslaget, det er ikke så dramatisk. Det er dramatisk nok. Det er Prix i Åsen, et lite sted i Trøndelag, som påstår å ha Norges skjeveste butikk. Gulvet i butikken, det heller så mye at kjøreren fra Ringnes har store problemer å dra jekkedraden sin oppover. Veivesen har vært målt, det er 5 grader skjelling. Det er så mye at når du kommer til det på landeveien og ser sånn skilt med 5 grader, så skal du passe deg litt. Det er en, sånn, det er en morosak som du må lese om. Og for øvrig så har vi også vært bredt innom statsbudsjettet i avisen denne gangen da. Det er vi, og vi konkluderer med at dette er et statsbudsjett for økt grensehandel mot Sverige og for den saks skyld Finland, helt opp i nord. Det er også et dårlig statsbudsjett sett med næringsmiddelindustriens øyne. Det VD burde ha gjort, i stedet for å øke tollsatsene, var å gi bøndene økte inntekter over statsbudsjettet. Det er det mest effektive han kunne gjort det på, og vi håper han gjør det neste år, men da sitter han vel ikke. Det er hovedoppdraget. Det gjør den sannsynligvis ikke. I dag var det en måling som viste at en tredjedel av representantene ville være fra den rød-grønne i sånn valg i dag. Ja, det er en ganske dramatisk meningsmåling ut og går da, så det kan bli et skikkelig skift i næringspolitikk og generell politikk fra høsten neste år. Og da blir det enda mer å skrive om. Og allerede det. Denne gangen så har vi skrevet om enda mye mer. Blant annet, jeg tror det var forrige gang, da skrev vi om NHO Handel, som gjør seg deilig for å trekke til seg blant annet, og ikke minst, de store dagligvarekjedene. Denne gangen så har vi et intervju med både Reitan med ICA og Norgesgruppe, og alle tre de sier helt unisont at vi er veldig fornøyde med Virke, og vi sitter trygt her, så kampen om disse kjedene kan bli tøff. Ja, og det er jo morsomt, det er en litt spesiell situasjon, for i næringspolitikk så er det en stort sett monopol. Det er ikke konkurranse om å trekke til seg medlemmene som i et normalt marked. Så her blir det en spennende situasjon utover mellom to tunge næringspolitiske aktører. Og det liker vi. Det liker vi. Det liker vi veldig bra. Konkurranse er veldig bra. Så som du skjønner, det er ingen grunn til ikke å bla til den avisen som ligger på spiserommet eller på skrivebordet. Gå nøye gjennom den. Her er mye interessant, morsomt, spennende å lese. Så riktig god lesing. God lesing.